Makten. Håkon Omodyb. Av Tor Boman Larsen. Aldri har Europa hatt så mange regjerende fyrster som ved inngangen til året 1914, men krig, revolusjon og klassekamp truer i Europa. De nedarvede maktposisjonene står under trusselen fra stadig mer selvbevisste parlamenter, og de internasjonale spenninger preget kongeriket Norge. Beretningen ender med januarrevolusjonen i 1928. Dette er fjerde selvstendige bind om kong Haakon og dronning Maud. Har litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.